til Telenor eller til NetCom. Det handler om, etter min mening, at man må, når det alvorlig kriminalitet, kunne spørre retten om å få tilgang til informasjonen når informasjonen viktig for å avdekke en alvorlig forbrytelse. Og det perspektivet må man ikke glemme. Jo. Det stemmer at for litt over 3 år siden så skrev jeg en kronikk som het «Hele folk under mistanke». Jeg hadde riktig nok satt et lite spørsmålstegn ved titlen, etter titlen, men det ble fjernet, og det kunne jo kanskje være like greit. Av og til så kan det være greit å starte en artikkel for å få leserens oppmerksomhet og skrive om noe håndfast og noe man identifiserer seg med, og noe som man selv har opplevd. Jeg er helt enig i at flyplasskontroller er primært et irritasjonsmoment. Jeg brukte det fordi at det er et signal om at alle er under mistanke. Kronikken dreier seg om 3 forhold. Flyplasskontrollene. Jeg angrer litt på at jeg tok med det i det hele tatt, fordi at det var i grunn mye det begynte å dreie seg om. Men kronikken dreier seg egentlig ikke om det. Den dreier seg om 3 forhold som etter mine begreper er med på å mistenkeliggjøre hele befolkningen, eller store deler av befolkningen. De 3 temaene var datalagringsdirektivet, økt bruk av politiattester og spørsmål om innføring av faste IP-adresser. Ja, jeg tror det var. Ja, to kommentarer her. Veldig interessant innlegg fra Grünerløkka Høyre. Og jeg skal komme med et litt filosofisk motargument, for i den grad det lov. Jeg føler at du begynner, hva skal vi si, statens eksistens begynner ikke med Burke og John Locke. Som du presenterer det, så høres det litt sånn ut. Forut for det så hadde vi føydalsamfunn der lydighet var prisen for sikkerhet. Føydalherren gjorde med deg som du ville. Man hadde en bymur, den bruker jeg ofte som et språklig bilde i forhold til det åpne samfunnet vi har i dag. Du hadde en bymur og valgte hvem du slapp inn og ut. Og sånn at jeg tror ikke det nytter å si at rettssikkerhet og den typen ting er overordnet reell sikkerhet i forhold til liv og helbred, altså. Det er noe jeg setter et spørsmålstegn med. Når jeg snakket i sted om Franklin-sitatet og hvor mye man bruker på sikkerhet og hvor mye man bruker på frihet, og en måte jeg tenker på det som jeg synes er fornuftig å tenke rundt det på, er at de er et produkt av hverandre. Altså er sikkerheten lik null, så har du ingen frihet heller. Da er ingen av frihetene dine verdt noen som helst ting, og vice versa. Hvis vi bare har 100% sikkerhet og null frihet, så fremstår livet som meningsløst, for å si det sånn. Så jeg synes man må anerkjenne en balansegang i forhold til det. Bare en liten kommentar i forhold til det med flyplasssikkerhet og den typen inngripen. Fordi det er jo interessant det som kom fram her, at du ville ikke fløyet i dag uten en sikkerhetskontroll. Og hvis man leser antiterrorens historie, på 60-tallet så gikk jo flyindustrien fra konseptene for det de ble påtvunget sikkerhetskontroll på flyvninger. Og de sa, hvordan skal vi kunne drive kommersiell business når vi må behandle alle kundene våre som potensielle kriminelle? Og det er bare en interessant parallell, synes jeg, i forhold til hvor lett vi vender oss til disse inngripende tiltakene. Og til slutt så liker vi dem. Vi ønsker jo, som du sier, ikke å fly uten dem. Jeg er helt enig med deg, jeg vil ikke fly på noe fly i dag uten sikkerhetstiltak. Men den utviklingen som vi har sett der går bare én vei.
Og det noe man skal være veldig obs på, særlig etter 9-11, med alle de rare tiltakene man har fått. Man øker bare graden av kontroll i akkurat den scenen. Og vi har jo nå dette med skoene må av, og du har ikke lov til å ta med deg væskesubstans gjennom sikkerhetskontrollen, og det jo ut fra to enkelttilfeller av avverket situasjoner, så gjør millioner av reisende dette hver eneste dag. Og det et spørsmål om det noe som bør bli permanent, men det å senke garden litt og reversere den typen tiltak, det en ganske tøff prosess som jo styrker Slettemarkstad-argumentet noe i forhold til det her. Har staten tilrevet seg noen sånne prosedyrer og rettigheter, så skal det litt til før man gir det opp igjen. Takk. Vi har veldig mange i salen som har spørsmål, så jeg tror vi slipper til nå så mange vi rekker. Korte spørsmål, og så gir vi panelet mulighet til å samle opp til slutt. Først, Odd Einar Dørum. Dette blir en refleksjon. Norsk terrorlovgivning i 2002 hadde valget å springe etter all tenkning og panikk i Brussel, eller prøve å gjøre noe selv. Vi valgte å gjøre noe selv, og når panikken hadde lagt seg i Brussel, så var den avdempet. Der. Så har jeg da i datalagringsdirektivet, hvor har et annet syn enn Riksantikvaren. Selv om vi enige om Bjørvik da. Så har jeg altså da snakket med rettseksperter i Europaparlamentet. FDP-folk, det liberalere. Og det klart at uten å være naiv, uten å gi opp kriminalitetsbekjempelsen, så finnes det andre tilnærminger enn det som er valgt i direktivet. Og den eneste måten som praktisk politiker i Norge tvinger fram en sånn debatt i Norge, etter at Europaparlamentet har valset over denne opposisjonen, og så videre, det å sette debatten på spissen. For jeg, min erfaring i dette landet, at setter du ikke en debatt på spissen, så det taust. Det så taust at det fælt. Og derfor det min overbevisning at hvis vi ikke skal åpne for at et hvert vårt formål begrunner hva som helst, så må datalagringsdebatten settes på spissen. Og så må det tvinge fram presiseringene. Så dette en metodisk tilnærming, det en demokratisk tilnærming. Og jeg har møtt så mye av de internasjonale systemene, at jeg vil avslutte innlegget med å si følgende. Jeg har møtt politifolk som har vært roligere enn innenriksministre på møter i Europa. Jeg veldig presis jeg sier. Jeg har hørt flere politifolk snakke om viktigheten av å drive god integreringspolitikk for å avverge terror, men jeg har hørt innenriksministre snakke om det. Slik at hvis man da som borgere skal finne om en debatt, så må vi som borgere sette debatten på spissen. Så derfor jeg med den kampanjen som en bred overskrift om datalagringsdirektivet. Men det ikke for at jeg ikke ønsker refleksjonen, for at dette møtet oppfordrer til refleksjonen. Og jeg føler at Civita inviterer og presser fram refleksjonen. Så jeg får refleksjonen, og den må reises, og jeg helt overbevist om at når EU evaluerer dette, så vil de komme på at de antagelig gikk sånn, der de kunne gjort sånn. Og det den debatten som Norge kan være med på å presse fram sammen med veldig mange andre borgere i Europa. Takk, Jon Vestland. Ja, takk. I dag så representerer jeg vel til å få dette også juristkommisjonen som Guro medlem av. Og jeg har lyst til å plukke opp og stille et spørsmål til Holme på et begrep som går igjen i flere innlegg her, nemlig proporsjonalitet. Altså rettssikkerhet, personvern kontra samfunnssikkerhet. For det jo det det dreier seg om, og det det utrolig mye synsing og masse meninger om ut fra et veldig pragmatisk innfallsvinkel. Og det på tide å sette det på spissen. Og når vi snakker om proporsjonalitet, så har vi jo da en konvensjon som nevnt nede i Europa, menneskerettskonvensjonen, som nettopp stiller krav til proporsjonalitet for inngrep. Og da blir jeg litt sliten av det jeg kaller fusk med dette, som for eksempel fra Holme, hvor han sammenligner og sier det da mye verre å avlytte telefonen til noen som gjør når noen mistenkt, eller å gå inn og følge med på hva de driver med fra det tidspunktet vi begynner å etterforske, enn at vi bare har lagret disse historiske trafikkdataene. Men da har vi kommet utrolig skjevt ut når vi diskuterer på den måten, fordi disse skjulte tvangsmidlene jo de alvorligste inngrepene i straffeprosessen i utgangspunktet. De jo ikke ukontroversielle, og grunnen til at politiet for eksempel får lov til å be om frysing av trafikkdata når de først mistenker en konkret